God morgen. Jeg er nå kommet hjem fra kjæresten for å... Jeg vet ikke om det er en god morgen engang, ja. Nei, vi er litt sånn, hva skal jeg si, i sjokk etter valget i USA i natt. Jeg mener, jeg visste ikke at så mange amerikanere var dumme. For å være helt ærlig. Det er tragisk, det er en tragedie, og det er faktisk krise at han har blitt president. Det er ingen som har hørt på det han har sagt, eller de som faktisk har hørt på hva han har sagt gjennom kampanjen sin, er enige med, og det er skremmende. Homofile, lesbiske, altså, alle kommer til å bli undertrykt og kommer til å få et helvete, for å være helt ærlig, unnskyld. Men vi er litt sånn grr, er vi. Og jeg bor ikke i USA engang. Jeg bare kan ikke skjønne at noen har valgt han til president. Altså, jeg hadde ikke hatt lyst til at han skulle styrt... en radiostyrt bil en gang i nærheten av meg. Så, ja. Men uansett, det er tid for frokost. Og frokosten i dag blir et knekkebrød med prim. Mens Pia skal spise knekkebrød med krydderkremost. På vei til jobb. Vi kjører nå opp Fjordveien, der jeg alltid vlogger, så da tenkte jeg at da må jeg vlogge i dag også. Guro har da tydeligvis virkelig pakket seg inn i dag. Synes du det er kaldt eller noe? Ja. Det er faktisk litt sånn der hvitt på bakken i dag. Jeg vet ikke om det er snø, men om det er mer sånn frost, holdt jeg på å si. Jeg må ikke feie snø av bilen. Det er litt snø å se her. Men her var det mye mer enn det er hjemme hos oss. Ja. Altså ikke mye mer da, men det ligger hvitt på bakken her. Men nå er det liksom begynt å bli glatt på veien. Altså nå har jeg kjent det litt da. Ja. Uffa meg. Hva skjedde med at vi var så heldige i fjor da? Tingen var at når jeg tenker over det, så det kom kanskje en runde med snø før jul i fjor også. Jeg tror det. Og så forsvinner det. Og så i februar eller sånt, så var det jo minus 15 grader. Da var det jo helt sjukt. Ja. Ja, for det er liksom det, er det jeg synes. Jeg synes liksom jeg husker det at vi hadde en liten, kort, veldig, veldig kort runde med snø før jul. Og så kom det liksom ikke noe før januar, februar igjen, liksom. Jeg har noe øye. Men, i dag skal vi spise middag sammen med mamma. Mamma kommer og henter meg på jobb klokka 7, sånn at Guro kan starte på maten. Bortsett fra det som Guro nevnte i sted, er det en trist, trist dag. En ting er det at vi bor i Norge, så det, holdt jeg på å si, man kan argumentere hvordan rammer det oss, men tingen er... Det er faktisk det, for han blir Han blir en leder i et kjempestort land. Ja, altså tingen er på en måte det at man følger såpass mye med da, på valg som dette her. Og man har jo en mening, og vi ble spurt for første gang i går hvem vi hadde stemt på. Og jeg og Guro diskuterer vel ikke veldig mye politikk på den kanalen her. I stor grad fordi at, holdt jeg på å si, det er ikke noe vi... er veldig opptatt av, selvfølgelig, så er man mer opptatt når, sånn, ja, når det er valg for oss og den delen der. Men man følger jo med i USA, man gjør jo det. I år så har det vært litt spesielt. Personlig så er jeg en stor fan av Barack Obama. Det året han ble valgt for første gang, eller den dagen han ble valgt for første gang, så lå jeg våken og følte med hele natta. Fordi at for meg så var det veldig viktig at han vant. Og den gangen så hadde jeg Amerika på min side, for å kalle det det. Og han ble president. Han ble gjenvalgt for 4 år siden. Og av en merkelig grunn så har du en sånn dum regel som sier at nei, da kan man ikke stille mer. Nei, og hvor har det blitt av de smarte og fornuftige menneskene som stemte fram Obama? Altså, jeg vet det at det har vært veldig mye sånn, altså, jeg orker ikke å begynne på Donald Trump engang, for jeg skjønner ikke hvordan han har blitt valgt som kandidat engang. Altså, hallo. Ja, altså det er liksom, hver gang han åpner kjeften, så er det noe så idiotisk og slemt, for å være helt ærlig, som kommer ut. Ja vel, du skulle bare kjøre der du også. Så jeg skjønner ikke hvilke mennesker som på en måte har tenkt, ja, han her skal være min neste president. Jeg vet at Hillary Clinton ikke er perfekt, hun heller. Jeg
skrev det på kommentaren på Instagram i går, at jeg hadde stemt på Hillary Clinton. Ikke nødvendigvis fordi at hun er perfekt, og hun er liksom, yes, hun holder jeg med på samme måte som jeg gjorde med Obama. Men altså, av de to så er da hun en soleklar, jeg hadde lyst til å si vinner, men det er hun jo tydeligvis ikke. Men altså, jeg hadde aldri trodd at han kom til å vinne. Altså, en gorilla hadde gjort mer positivt for Amerika de neste 4 årene enn det Trump kommer til å gjøre. Altså, han har ikke en god ting å si om noen andre enn rike, hvite mennesker. Altså, hallo! Åh, jeg merker at jeg blir forbannet, men ja, vi har vel kommet lenger enn det, tenker ja, jeg, i 2016. Men det har tydeligvis ikke Amerika. Jeg føler veldig med de menneskene som kommer til å ha det kjempetøft de neste 4 årene. Det er de jeg synes synd på. De som har kjempet med nebb og klør for å få rettigheter som nå mest sannsynlig kommer til å bli tatt bort igjen. Det er, i hvert fall de jobbet for å ta det bort. Ja, nei, det er det er forferdelig egentlig. Vi skal jo ha en bra dag uansett vi. Ja. Man må bare få ut litt sånn frustrasjon. Yep. Så, men nå får jeg gå inn og jobbe litt, og så ses vi etter jobb. Da er video nummer 1 av 4 redigert. Pia og jeg filmet 4 videoer i går som jeg tenkte jeg skulle prøve å få redigert i dag. Bare fordi da har vi gjort det, og så er det en mindre ting å gjøre senere. Så jeg skal redigere videoer mens jeg skal ta på meg ny neglelakk. Forrige gang så tok jeg base coat på, og det sa Pia at det funker ikke så bra. Så nå skal jeg prøve å ikke bruke base coat, bare de Sally Hansen Miracle Gel neglelakken og top coatet. Dette er farge 720. Mintage. Ah, kult navn. Yes, så det er formiddagen min, holdt jeg på å si. Det er det jeg skal gjøre nå, før jeg skal rydde litt og ordne litt her før vi får middagsrester. Da holder jeg på å lage den andre videoen jeg har redigert. Jeg har også tatt meg neglelakk på én hånd. Så halvveis på neglelakken og halvveis av videoene, for jeg har 4 videoer jeg skal redigere. Så halvveis i jobben for i dag. Jeg synes dette er en veldig fin farge. Jeg har sånn skikkelig mannehender, synes jeg egentlig. Jeg har skikkelig bestfar og mammahender. For å si det sånn da. Så særlig den fingeren i midten, jeg har ikke lyst til å liksom vise dere fingeren for å vise den fram, så synes jeg liksom neglen vokser så rart. Så jeg synes egentlig ikke at det er noe fint med neglelakk. Men hvis jeg har på meg neglelakk, så biter jeg ikke negler, og det er bra. Så derfor så vil jeg gjerne ha på neglelakk. Og akkurat den typen som jeg skal bruke nå av den Sally Hansen-tingen, så hadde ikke Pia noe mer nøytral farge, synes jeg. Og den beige, men jeg vet ikke om jeg synes den var noe fin. Så da gikk vi for en mint grønn farge. Da var fredagens video ferdig redigert også. Jeg har kommet på det at det er visst 5 videoer jeg skulle redigere i dag. Ikke 4. Men det her er en Kitchen Gadget video som kommer nå på fredag. Jeg har også tatt på neglelakk på siste hånda, så nå er jeg ferdig med det. Og har tatt 3 av 5 videoer. Video 4 av 5 er ferdig og driver og lagrer. Woohoo! En video igjen. Dette går jo strålende. Jeg begynner å få dreisen på iMovie nå, egentlig. Pia var liksom den som lærte seg det først, og så har jeg kommet litt etterpå, men nå som jeg har fått brukt det mer, så har jeg lært meg mer hvordan det fungerer. Sånn, jeg har til og med klart å legge, video oppå, sånn at liksom det kommer et klipp av noe annet mens jeg står og prater. Woho! Nå lagres siste videoen jeg skal redigere i dag. Woop woop! Nå må jeg jo ta og så gå gjennom alle på min PC, og så få lagret noen der. Men det kommer sikkert ikke til å ta så lang tid, men i hvert fall jeg har fått redigert dem, og det er bra. Så nå er jeg nesten ferdig med jobben for i dag. Til middag i dag så går vi for pitabrød med panert torsk med salat til. Mamma er her og spiser middag. Ja, det er godt. Nom. Mamma har ikke tid. Nei, jeg har ikke tid å spise. Ja. Pia er her, sånn midt i en tygg. Jeg har spist pitabrødet mitt fordi at ovnen vår tok litt lang tid å steke de her, så vi måtte sette dem inn sånn 3 ganger før den ble ferdig eller noe sånt. Så da har jeg spist pitabrødet mitt, så nå bare spiser jeg fisken sånn. Hva er du kaller det? Pitabrød? Nei. Nei, jeg vet da. Pitabrød. Ja, pitabrød.
Jeg kan si det selv. Da sender vi Guro hjem til kjæresten. Yes. I en konflutt. Norges pakke. Ja. Jeg må bare pakke meg sammen. Ja. Så da kommer jeg sikkert til å vlogge et klipp eller to til etterpå. Det spørs, jeg skal gå og legge meg snart. Jeg er så trøtt at jeg sliter med å holde oppe. Men man ble jo liggende oppe og følge med på disse valgresultatene i går allikevel. Og da, ja. Da ble det ikke så mye, mange timer søvn, for å si det sånn. Nei. Men vi bør ikke snakke mer om det, for vi snakket om det tross alt i 4 minutter i sted. Ja. Sånn kan det gå. Så, men da sier vi ha det til Guro da. Ha det! Ok. På tide å legge seg. Jeg vil bare si natta. Jeg har en sånn skikkelig rød flekk her, jeg skjønner ikke hva det er for noe. Jeg hjelper sikkert ikke å gnine den bort heller, siden det er på huden min, men ja, ja, vi prøvde. Gjorde et forsøk. Jeg vet det ble en del prat om Amerika og Donald Trump i dag, og altså, man kan ikke sitte her og si det at han kommer til å bli en dårlig president, men han har heller ikke vist oss noe som gjør at man kan tro at han blir det. Innimellom så blir man litt engasjert da, vet du. Så vi ble siden og diskutere det ved middagsbordet i dag også. Men sånn blir det når det skjer store ting i verden. Men i morgen er det en ny dag. Jeg og Guro får den nye bilen vår i morgen, så vi må inn og hente den. Og det skal bli utrolig spennende. Jeg gleder meg skikkelig til å se bilen, for jeg har jo ikke sett den enda. Så dette skal bli en spennende dag. Jeg skulle egentlig jobbe, men jeg har byttet med Monica, så jeg skal jobbe på fredagen i stedet. Sånn at jeg kan være med å hente bilen. Så da ses vi i morgen til en spennende, spennende dag, og så snakkes vi. Da da!